Så før vi går I gang med å lage HTML-sider, så bør du lage deg en mappe der de HTML-filene og det man jobber med skal ligge. Jeg valgte å lage en sånn mappe på skrivebordet mitt. Der jo mange mapper på skrivebordet. For å lage en ny, så kan du jo trykke på ny mappe der, og så gi den et navn. Nå har jeg allerede lagd den, og så har jeg kalt den mappa for HTML-kurs. Ser du at det ligger noe nede der, og det fordi jeg har jobba litt med det som skal være med I kurset her. Og det ligger nede I mappa her som heter web. Der ligger det tre dokumenter som vi kommer tilbake til I kursen. Så du lager mappa på skrivebordet ditt, som du kaller for HTML-kurs. Og I den mappa lager du en ny mappa, som heter web. Og de dokumentene som vi lager med Notepad, skal da lagres I den mappa.